Now only 2 minutes till start. It's less than 5 minutes until we restart the first races. Thank you very much to Flagship Pills for the entertainment. Vi skal om en liten 5 minutter I gang med dag 3 av dette løpestemmet. Og I går så gikk løperne 500 meter, så da ble vunnet av Roy Roy. Mot 34-57, mens Arten Arikjef er på 2 på 34-60, og til Korske Marek Kania på 34-65, men en person til går på tredje plass. Og I B-gruppa I går så gikk Bjørn Magnussen veldig sterkt på 34-92, noe som gjør at Bjørn I dag går I A-gruppa. Han går allerede I første par. Hvis vi ser litt grann på startteknikken for dem som ruller over skjerpet, så storskjerpet, så ser vi at vi får Bjørn I første par mot Jeffrey Rosanelli. Bjørn, så kommer Kjetilkan Bjørsson I andre, Ikanski og Gailar Hjemtan I tredje. Fjerde par har Sui mot Håvard Oppsøy Lortsen som startet I tre hånden. Så I femte par har Ikanski og Fomini Kjær. Sjette går Lortsen mot Forsberg. Syvende Ferberg I Kurslapp. Åttende Brøkham I Kvarikjef. I den ene par har Skikken I Kjær. Og så det Sjøren Shikama og Rolf, som de to beste så langt I verdenskjøpene, som avslutter denne for denne. I verdenskjøpene så det Kjøren Shikama og Rolf som leder, det 260 poeng. Samt Sjøren Shikama har 210 poeng. Og til Men nå det gjennom det, og vi kan få den første prestasjonen, og den første programmet I 4 løpet av oss, for den som har startet We are ready to start the 500 meters men division A. In a lane, from Italy, the personal best set yesterday, 35-22, Jeffrey Rosanelli. Og I intervallet, fra Norge, det personlige rekord på 34-74, Bjørn Magnussen. Go to the start. Ready.
To the start. Ready.
Ready. Start in a lane, not stable. Go to the start. Ready. Ready.
Vi har
2 minutes until the start of the first race of the final meters, second race of Division A, which has long time on our side. We've had each other for the event, so we're in Jackson, then some other openers so long. Here in front of us are the final quarter point, which is now for Aira, for an amplass of 156 points. Og russiske Antonina Dolikova har 140 poeng. Deretter følger Fatkulina fra Russland med 120 og Kaja Tsimek med 116 poeng. Og disse løperne kommer I de tre siste barne på dagens 500 meter. Ballrekorden her, den var langt unna Truve I går, den den Aron Kodaira som har på 37,07 fra verdenskøpstemmene I 2017 I november. Vi får se hva uten å få ut prøver I dag. Vi kommer I hvert fall veldig nærmere, men det veldig tre som hodet vil få ut det. Og så på gutta, så venter Bjørn Magnussen på en 14-plass, og Bjørn Magnussen på en 17-plass på distansen. Så vi less than 1 minute until we start the first period. Da gjør takk for første par på denne 500 meter. We are preparing to start the women's 500 meters division A. In the first pair, in the inner lane, from the Netherlands, with a personal best of 37.76, Michelle de Jong. Naturally from Canada with a personal best of 37.30, Marsha Hooley. Go to the start. Worthy. To the start.
currently in third position. Mark is currently number four. And the third leader is Dijon with 30.07. In both and near plus for the Fosco, Bokiale for Chuji and Mandela. Stop.
Worthy.
Ready. Thank you.
Thank you.
grunn av covid-19 restriksjoner så vil medaljene bli hentet av løperne selv. Due to COVID-19 restrictions, the medals will be presented as self-award. Number three, from Russia, Angelina Golikova. Number two, from the USA, Erin Jackson. Og nummer en og vinner, number one and the winner from Japan, Nao Kodaira. Nao Kodaira, Erin Jackson, Angelina Golikova, congratulations. Number three, from Russia, Artem Arifiev. Number two, from Canada, Laurent Dubreuil. Og nummer en og vinner, number one and the winner from Japan, Satsuya Shinhama. Satsuya Shinhama, Laurent Dubreuil, Artem Arifiev, congratulations. Yeah.
Da det 2 minutter til start. 2 minutes until we will start the 1500 meter for men. Her det mange norske deltaker å glede seg til. Holger Engelbrotten kommer I det første paret, yttre bane. Deretter får vi et rent norsk par I det sjette mellom Christian Julekleiv og Allan Dahl Johansson. Mens Peder Kongshaug han kommer I det syvende paret. Og det hyggelig når vi har verdenscup I Stavanger at det en Stavanger sammensløper som med I A-gruppa. Thank you.
Ready. Russia, the person,
position for Leder gjør fortsatt Thomas Skrog med 46-17 foran dette i noen uren, så det nye personlige rekord med 46-21. Var det Blåkast som er rastest 24-23,
96. Thank you.
Thank you.
Går vi inn i en liten pause, så vil vi se.
Long weekend here in Stavanger and Sørlandet. Here, number two, in England.
Thank you.
Oh!
Worthy. Worthy.
Thank you.
Go to the stop. Ready. Ready?
Self-board. Number three, from Korea, Min Sok Kim. Number two, from the USA, Joey Mantia. Og nummer én og vinner, number one and the winner from China, Songyang Ning. Songyang Ning, Joey Mantia, Min Sok Kim, congratulations. Mine damer og herrer, vi får medaljesending for 1500 meter damer, divisjon B. Ladies and gentlemen, the award ceremony for the 1500 meter women, division B. Unnskyld, division A. På grunn av covid-19-restriksjoner vil medaljene bli hentet av løperne selv.
due to COVID-19 restrictions, the medals will be presented as self-award. Number three, from Japan, Ayama Sato. Number two, from the Netherlands, Irene Wüst. Og nummer én og vinner, number one and the winner from Japan, Miho Takagi. Miho Takagi, Irene Wüst, Ayama Sato, congratulations. Da gjenstår det kun å takke alle sammen for oppmøtet, både løpere, funksjonærer og ikke minst publikum som har vært med til å gjøre denne langhelgen I Sørmarka til en flott opplevelse. Vi har sett store prestasjoner, og vi har mye godt I vente for de neste månedene, ikke minst når vi kommer til...